Kjære alle sammen, vi lever stadig lengre. Det faktisk sånn at mediene nesten har sluttet å lage reportasjer om 100-åringer som blåser ut lysene på bursdagskaka og forteller at de i fin form. Fordi det faktisk ikke lenger oppsiktsvekkende å fylle 100 år. Vi opptatt av å legge år til livene våre. Men vi bør være opptatt av å legge liv til årene også. Og det nettopp det denne nye reformen handler om. Som statsministeren sa, norsk eldreomsorg god, men mye gjenstår. Det først når barn eller barnebarn opplever at en mor eller bestefar ikke får den hjelpen de trenger, at man kjenner på at norsk eldreomsorg svikter. I går snakket Bent om hvor viktig det med gode tjenester til eldre som bor hjemme. I dag vil jeg snakke om hvor viktig det med gode tjenester til eldre som ikke lenger kan bo hjemme. De aller fleste ønsker jo å greie seg hjemme så lenge som mulig, men mange kommer til å trenge en sykehjemsplass mot slutten av livet. Da må det finnes nok plasser på sykehjem og i omsorgsboliger. Og det har gått for tregt for lenge. Og vi vet egentlig hvorfor. Kommunene ble sittende igjen med en for stor del av regningen. For å få bygget flere nye plasser og modernisert flere av de gamle, så foreslo vi en betydelig økning i Husbankens tilsagnsrammer i revidert nasjonalbudsjett som vi la frem i går. Den opprinnelige tilsagnsrammen var på 2,9 milliarder kroner, som tilsvarer om lag 1800 plasser. Prognoser fra Husbanken viser at mange kommuner nå planlegger bygging av nye plasser og modernisering av gamle, og det bra. Derfor øker vi nå rammen med ytterligere 2,1 milliarder. Det tilsvarer 1300 plasser. Da har vi en ramme på 5,1 milliarder, omtrent 3100 plasser. Det den høyeste tilsagnsrammen som Husbanken noen gang har fått, og jeg glad for å være med på å sette den rekorden. Men mest av alt så jeg glad for at så mange kommuner i gang med å planlegge flere sykehjemsplasser og omsorgsboliger. For det i kommunene at jobben må gjøres. Heldøgns omsorg mer enn en seng å sove i, eller en stol å sitte i. Da jeg vokste opp, så trodde vi kanskje at omsorg for skrøpelige eldre i hovedsak handlet om å la de ligge i en seng eller sitte i en stol. De skulle hvile seg etter et langt liv. Vi tok det for gitt at de hverken hadde interesse eller behov for stort annet enn å sitte i ro, drikke kaffe og kanskje høre på ønskekonserten. I dag vet vi bedre, og heldigvis for det. Vi vet at selv de mest skrøpelige eldre blant oss trenger å få dekket flere behov. Og det disse behovene den nye reformen for eldre handler om. God mat, gode måltider, aktivitet og fellesskap med andre. Helsehjelp for de små, men også de store tingene. Sammenheng i tjenestene. Det svikter for ofte med disse tingene i dagens eldreomsorg. Og vi har tatt mange grep som vil gi bedre tjenester til de eldre, både på kort og på lang sikt. Vi i full gang med en storstilt satsing for å heve kompetansen i den kommunale helse- og omsorgstjenesten. Vi utdanner flere ledere og stiller tydelige krav til ledelse. Vi har laget en egen demensplan med mange tiltak som vil gi bedre tjenester til både mennesker med demens, men også deres pårørende. Vi jobber med å innføre en trygghetsstandard for sykehjem. Vi har innført rett til sykehjemsplass eller tilsvarende bolig. Stiller krav om legemiddelgjennomgang for alle beboere på sykehjem. Vi har oppfordret kommunene til å forskyve middagsserveringen og sørge for at beboerne får mat når de sultne. Og vi gjennomfører forsøk med statlig finansiering av omsorgstjenestene i 6 kommuner. Kommunene melder om høyt læringsutbytte, økt samarbeid mellom administrasjon og tjenestene, og grep som kan gi bedre kvalitet i tjenestene fremover. Disse grepene legger grunnlag for bedre tjenester til eldre ute i kommunene. Vi har startet et arbeid der tidligere regjeringer har sviktet. Men det ikke nok i seg selv. Det derfor vi har tatt et helt nytt og helt annerledes grep med den nye reformen for eldre.
Vi reiser oss fra skrivebordene I departementene, drar ut I kommunene for å se hva som fungerer og hva som ikke fungerer. Det jo sånn vi finner de gode løsningene, og ikke minst finner ut hva som skal til for at flere tar de gode løsningene I bruk. Nå det jo ikke sånn at Erna, Bent eller jeg tilbringer mesteparten av tiden vår bak skrivebordene, hvis noen skulle tro det. Og vi har vært mye ute og reist. Vi har sett mange eksempler på gode tjenester til eldre. Vi har sett ansatte som står på hver eneste dag for å skape en enklere og tryggere hverdag for mennesker når de trenger det som mest. Og vi har sett at bare små grep kan gjøre en stor forskjell. Ved Hotellhøgskolen I Stavanger så har de funnet ut at bare det å ha en gul rand rundt middagstallerken får mennesker med demens til å spise mer. 37% spiste opp all maten fra en hvit tallerken. 64% spiste opp maten på tallerkenen med en gul kant. Ved Birtavare sykehjem I Troms innførte de varm lunsj og flyttet middagen til klokka 16. Langt færre beboere underernært. De sover bedre om natten, holder seg friske lenger, og på sykehjemmets demensavdeling det blitt mye roligere. Manglerhjem I Oslo har fotballpub, spa, egen restaurant. Dette eksempler på fremtidens eldreomsorg. Jeg mener ikke at alle sykehjem skal ha fotballpub. Men jeg mener at alle sykehjem må legge til rette for ulike aktiviteter for ulike mennesker. Det beboernes behov som skal stå I sentrum. Deres ønsker, deres muligheter, deres behov. Vi mennesker tar valg hele livet. Store og små, hver eneste dag. Og det bør vi også få anledning til, selv om vi blir eldre. Vi like forskjellige I alderdommen som vi I ungdommen. Noen gleder seg til rockekonsert, andre foretrekker ønskekonserten. All erfaring viser at sykehjem som legger vekt på fellesskap og aktiviteter opplever økt trivsel og bedre helse blant beboerne. Og kjære venner, tusen takk for at dere vil være med på denne viktige jobben. Vi skal gjøre mer enn å legge år til livene. Vi skal også legge liv til dem. Tusen takk for oppmerksomheten.